kanskje du skal besøke TRS for første gang? I denne filmen skal jeg vise deg litt om hvordan det er her, og snakke med noen av de du sikkert vil møte når du kommer hit. TRS ligger på Sunna sykehus på Nesodden utenfor Oslo. Noen tar båt for å komme hit, mens andre kjører bil. På TRS jobber det mange forskjellige mennesker som skal hjelpe oss med å finne ut av sjeldne sykdommer. Det er ikke så mange som har de, derfor er de sjeldne. Noen har vi aldri hørt om engang. En av de du sikkert vil møte her er Olfrid. Og om du ikke møter meg, så møter du noen andre som jobber her på TRS. Olfrid vet hvor alt er og kan vise deg når du kommer. Her er det nemlig en kantine hvor du og foreldrene dine kan spise. Hvis du skal overnatte her, så får du og foreldrene dine et rom hvor dere skal sove sammen. Om natten er det alltid noen som passer på dere. Noen ganger er det Mona. Hei, Mona! Og så er det lekeplass her. Den kan du leke på når dere har pauser. Og TV-stue, hvor du kanskje møter andre barn som også er på TRS når du kommer. Men det er for deg. Det vil gå veldig fort, ikke sant? Ja! Og se, et lekerom! Jeg liker godt å male. Gjør du? Kjersti jobber her. Hei, Kjersti. Hva gjør du på jobb? På TRS så jobber vi med sjeldne sykdommer. Sjeldne sykdommer, det er noe som ikke så veldig mange har. Og derfor så er det ganske mange som ikke vet noe særlig om disse sykdommene, og som trenger å vite om det. Sånn at jobben vår på TRS er å finne ut så mye som mulig om disse sykdommene. Og min jobb da, det er å bestemme faktisk hva som skal gjøres først, og hva vi skal vente litt med. En av de som jobber her er Anne Stine. Hun er sykepleier. Men det er ikke så enkelt å se, for hun har på seg helt vanlige klær, akkurat som alle andre her i TRS. Ingen hvite frakker eller noe sånt. Når barn kommer til TRS, hva skjer da? Da møter jeg og kanskje noen av de andre fra teamet dere som kommer til oss. Vi har laget en plan på forhånd om hva som skal skje, og da snakker vi veldig ofte litt om det aller først. Hva vi har tenkt å gjøre denne dagen. Noen ganger så begynner vi med det vi kaller undersøkelser. Og da er det jo ofte sånn at vi ser litt på kroppen, hvordan den har det. Kanskje vi tar noen mål og ser hvor høy du er. Kanskje noen ganger vi veier og ser hvor mye du veier. Så vil vi kanskje gjerne vite litt om hvordan du beveger deg, om du kan gå selv, hvordan du forflytter deg hvis det ikke er så lett å gå. Så er vi kanskje opptatt av om du har vondt noen steder, eller om det er andre ting med kroppen som kan være vanskelig. Men det er ikke alltid bare i kroppen man har vondt eller trenger hjelp. Derfor har de også psykologer på TRS. Dette er Erik. Han er psykolog. De barna som kommer hit, kanskje hvis det er dumt at de er litt annerledes enn vennene sine. Noen har kanskje en kropp som ikke er sånn som de vil at den skal være, og noe som gjør at de ikke får vært med på de tingene de vil. Noen har kanskje mye vondt. Noen opplever at de blir fortere sliten enn vennene sine. Det er mange ting man kan snakke om. Men det å ha en sjelden diagnose innebærer at man må tåle noen ting som andre slipper. Og man kan ofte føle seg litt alene om det som er vanskelig.
Og fordi vi på TRS har møtt så mange barn med sjeldne diagnoser, så vet vi litt om hva det kan bety å ha en sjelden diagnose. Det som er bra med alle de som jobber her på TRS, er at de gleder seg til å møte deg, og vil bare at du skal ha det bra. Hei, jeg heter Anna. Selv om jeg ikke har en sjelden sykdom, så har det vært kjempegøy å spille inn denne filmen her på TRS med alle de fantastiske menneskene som jobber her.